heter Mando, og det er tid for nye førsteinntrykk. Dette er førsteinntrykk av Physician Formula Spotless Foundation, så SPF 15. Medium beige. Weightless liquid oil infused with silicone, true color pigments and whitening ingredients. Deliver flawless coverage and natural finish. Du må riste denne her hver gang du bruker den. Da står det egentlig på å bruke børstene, men jeg er ikke sikker på om jeg ikke liker å ha å bruke børstene når det gjelder foundation. I hvert fall ikke når det er sånn... Nå ser jeg ikke det, men... Da bruker jeg børsten da, siden det står på den. Den er faktisk veldig myk. Den har en liten sånn... skrå. Så du kan sånn ta opp. Jeg vet ikke om du skal øke tannet rundt, eller om du skal bare... Men jeg bare, jeg har forberedt huden min på med en sånn primer fra Physician Formula, den der coconut and argan primeren, som jeg har prøvd før, så jeg kan linke ned hva jeg synes om den, men den er faktisk veldig bra, så jeg får nå bare røste denne. Nå skal denne her, det skal drupes tre dråper direkte inn på det børsten her, så det blir en... Men jeg føler den her er bare tok og... Ok, det er noenlunde grei hudmatching, altså det matcher veldig til... Det blir veldig naturlig, veldig lett. Det er... Men jeg føler jeg måtte bruke veldig, veldig mye på denne børsten for å... på dekkevne. Så det må mer til enn bare noen få dråper. Og det er veldig mange dråper for hele fjeset, og så må jeg sånn... Det tar litt tid å bare børste inn, så dette er liksom ikke sånn veldig... Jeg tror det hadde vært mye fortere hvis du hadde hatt... hva heter det? Sponge. Men ellers er det faktisk ganske... naturlig. Nå skal jeg bare la den få sette seg i noen minutter, så snakkes vi. Og nå er klokken 9:50 cirka, ja, vi sier det. Så da snakker vi senere, men jeg føler ikke kan se så mye av det på huden. Du kan se det litt sånn glød, altså litt, det blir ikke tørt, så ja. Men det snakkes vi om noen minutter. Ok, nå har den vært her i noen minutter. Jeg føler han går faktisk veldig naturlig. Han er ikke sånn... Han er noenlunde dekkevne, men ikke for mye. Ok, nå kan jeg ikke se noen steder jeg kan få det dekke. Men det er ganske naturlig. Det er ikke sånn at du ser ut som... Det ser faktisk ut som du har noenlunde sånn... en BB cream eller noe sånt her, som er veldig lett. Men så er jo serumish, så... Så den er ganske grei. Men den passer faktisk veldig bra til det er så tøff. Jeg skal ikke gjøre så mye da, så jeg kan ikke ta så mye sminke på meg, men jeg kan... Men som sagt, jeg skal ikke gjøre så mye i dag, men jeg føler at med denne børsten her, så... Den tok til seg veldig mye produkt enn å kunne bare spredt ut, for jeg føler først så måtte den synge inn før han ga fra seg produkt, så det er sånn... Jeg tror neste gang så vil jeg ha prøvd med en sponge, eller først ta over, så bare bruke en sponge for å jevne ut. Fordi denne var litt, den tok så mye produkt. Så ja. Men den kan ha mye bedre hvis du bare har den stipplet inn, fordi den er så dent. Kan hende det er det du skal gjøre sånn, sånn sett det. Men jeg vet ikke. Men det var noenlunde grei å vaske, så det... Jeg fikk den ikke helt ren da, synes jeg. Men han er ren nok til jeg kan få det. Så han... Ja. Ja, så langt. Dette er tankene mine. Så langt er det med denne her. Vi får se hvordan den går utover dagen. Jeg skal sjekke inn med dere og se hvordan det går. Så ja, nå er klokken snart 9:45, så... Ja. Da snakker vi senere. Hei alle sammen, nå er det tid for en liten oppdatering. Nå er klokken, den er... Det har vært sånn 4 timer siden jeg har oppdatert.
Og jeg har vært på tur. Det var litt oljete, eller sånn at jeg har svettet mye, så har jeg sikkert gått vekk i hårlinjen. Men jeg føler faktisk at den har vært ganske bra. Han har ikke gått sånn helt vekk, føler jeg. Men nesen min er fremdeles oljete, men det er normalt, så. Men jeg føler at den er mer normal ut nå til min hud enn han var først, så. Så langt, så greit. Men ja, den er tatt vi. Hei sammen, du er siste oppdatering. Da er klokken 17:45, så det har vært nesten 8 timer jeg har den på. Etter at han dusjer, så jeg kan ikke ha den på lenger. Men utover det, så blir det faktisk mye mer naturlig. Men jeg vet ikke om det faktisk er noe der i hele tatt. Men det er sikkert noe igjen, men vi får se hvordan det er. Nei, vi kommer til å få sånn. Så det er mye. Ok, det jeg vil si om den er at i begynnelsen så er han ganske grei. At utover så blir han mer naturlig. Han går litt sånn blandet inn med huden. Så han kunne sikkert vært mye lenger enn det enn 8 timer da. Jeg. Men jeg har faktisk hatt den utsatt for at jeg ikke svettet mye, så det kan, hvis jeg ikke hadde gjort det, så hadde jeg ikke vært mye lenger da også, så. Men den er veldig, veldig bra. Han varer en hel dag, så ja, jeg synes den er bra. Det var det jeg ville si om han, så. Det var det. Jeg håper litt denne videoen, og du snakker vi snart. Ha det!